Nå har vi kommet fram til slutten av mai, og nå skal vi ta fatt på dronninghavaren. Da er jeg ute i bigårdene og velger ut de dronningene som jeg vil ha til å avle videre på. Og da bruker jeg tre kriterier. Jeg bruker eggleggingskapasitet og oppførsel og yngelleiets utseende og symmetri. Da går vi ned i kuben og ser om denne går an å bruke. Nå ser vi at det er godt med bier, og den ser veldig rolig ut. Hvis jeg gjør sånn, så ser biene gå ned i kassa. Sånn. Og så neste skritt. Løft av skattekassa. Skal vi se. Forsiktig. De var litt urolige, de her. Så de tror jeg ikke egner seg så veldig godt. Kan prøve med litt røyk. De er jo ikke akkurat aggressive. De går ikke på meg, så jeg liker det ikke når de er så urolige som det her. Skal vi se. Det ser jo rimelig tilforlatelig greie ut så langt. Jeg har ikke forseglet yngel, så jeg ser ikke helt hvordan yngelei vil se ut. Men det er ikke svermeceller her. Men den holdt ikke mål. Jeg sier at det ser jo rolig ut. Han angriper jo ikke hånd eller noen ting, men den er ikke rolig nok. Vi får se om vi ser en som er bedre egnet. Vi får pakke den sammen igjen. Varro er ikke noe kriterie. Egentlig i de kubene her sånn, så har vi ikke rart med Varro. Altså, alle sammen har den samme egenskapen der. Alle de årene som jeg har avlet på dem har de ikke utviklet over 10 midd per 100 bier. Det nytter ikke å ha det som et kriterie. Da har vi kommet til en annen kube. Vi skal se om den har de egenskapene vi søker etter. Her ser jeg ingen som kommer opp av hullet. Når vi putter fingeren nedi, så går de unna fingeren. Sånn sett så ser de fine ut. Da går vi videre. Tara. Oi. Forsiktig. Ja. Her ser det roligere ut. Disse har de egenskapene jeg leter etter. Det når de gjør sånn, så går de ned i dronninggitteret, ikke oppover. De kommer ikke opp. Så det ser bra ut. Bryter opp forsiktig. Arbeider forsiktig, men den behøver ikke stresse dem, selv om de er rolige. Skal vi se på yngelleiet om det holder mål. Bimengden ser bra ut. Rolig. Ingen antydning til svermetrang. God dekning av yngel over hele siden. Egner seg godt. Så har de god honningproduksjon. Det er egentlig ikke noe kriterie jeg går etter. Men det er jo veldig fint at de produserer honning også. Det er jo en fordel. Så denne kan vi bruke. Den egner seg veldig godt. Rolig, fin. Gir store samfunn. Lite svermetrang. 2 år gammel dronning. Bygger pent på nybygd voks. De bygger pent.
Dette er tavler som vi satte nedi på den forrige filmen. Vi ser at det er javn utbygging. Nå ser jeg etter, ser jeg etter larver, for jeg skal larve om i dag. Første dagen med omlarving, og jeg ser larver i, nedi i bånd her av cellene. Så det ser veldig bra ut. Nydelige larver ligger nedi i bånd her. Vi skal se på den andre. Vi satte to tavler i den her sist. Skal vi se. Nå løfter vi opp igjen. Nå ser vi dronninga går her. Når du ser på biene nå, så ser du at de er rolige enda. Nå har vi stått her i flere minutter og sett på dem. De er ikke stressa. Enda vi har tatt ut dronninga. Denne egner seg bra. Når vi ser på eggkapasiteten på den her, så har den, altså når vi ser fra front her, så har det yngel helt i front og helt i bakkant. Og det er en cirka, skal vi si, jeg vil anta at de har over 40 000 yngel i den kuben her nå. Utifra det jeg ser her sånn, for det er helt dekka hele rammen her sånn. Jeg kan si den har med 4 nivåks, som det er i disse her, så har den over 4000 forseila yngel her. Så ser vi hvor rolig og pen han er. Kan gjøre sånn med den uten at det skjer noen ting. Da oppfører de seg pent. Men de vet jo at jeg vil dem ikke noe vondt, så da er de stort sett snille mot meg da. Vi setter dem pent ned igjen. Nå har vi sett at denne her egner seg godt til å produsere videre dronninger på, så nå skal vi ta ut en tavle til omlarving. Da må vi ta en lys tavle, den er lettest å larve om på. Og at det er rette alderen på larvene. Da får vi være forsiktig. Ta dem forsiktig opp. Selv om de er rolig og snille, behøver vi ikke stresse dem. Denne har larver i alle stadier som vi kan bruke, så da tar vi forsiktig og rister bort biene. De begynte å summe litt nå, men de må jo få lov å fly hjem, stakkar. Sånn, nå var tavla rein. Gikk en bie igjen. Så jeg finner en erstatningstavle. Erstatter vi den tavla vi tok ut. Nei, du må flytte den da. Sånn. Nå kan vi pakke sammen. Nå er vi kommet til det stadiet at vi bruker litt røyk for å få dem vekk fra kantene. Så vi slipper å knuse bier. Først så vi nå på en kube som hadde litt annen oppførsel. De biene var, ja, jeg vet ikke hva jeg skal si, de var litt halvurolige. Så ser vi på den vi har her, som er ekstremt rolige og snille. Forskjellen på de to, den skulle tro var veldig stor, men den er egentlig ikke det, for det er samme, den og den, eller de to kubene har samme opphav. De dronningene er søstre, så en kan se på hvor stort avvik det er imellom. Setter vi det sammen igjen. Sånn, forsiktig. Behøver ikke stresse dem selv om de er snille. Setter på skattekassa igjen. Skal vi se. Kan vi titte oppi. Nå er vi oppe i skattekassa til den vi skal ta. Nå ser vi de tavlene vi tok opp her sist. Som vi erstattet med byggevoks. Nå begynner ynglen å krype ut her. Så ser dere, armene mine ligger oppe i skattekassa, og de bryr seg ikke i det hele tatt. Så gemyttet er veldig, veldig behagelig. Veldig fin å jobbe med. Så nå får vi bare håpe på et godt resultat. Vi får sette den tilbake. Se på den neste. Det er også yngel.
yngeltavle som på vei til å krype ut. Her en som gnager. Se, nesa kommer nå. Se, nå har vi hengt over kuben i flere minutter, og de helt rolige. Ingen antydning til stress. Jeg skal ta med meg en tavle inn med litt honning. Jeg trenger litt honning til å larve om med. Sånn, kan jeg se på den her. Her ser vi hvordan biene bygger hvis de kommer opp i skattekassa med 4 nyvoks. Det er et problem hvis vi prøver å utbygge voks i skattekasse. Men hvis vi setter den i yngelrom, så vil de bygge de pene flette som du ser her. Så det er, voks skal bygges ut kun i yngelrom, ikke i skattekasse, hvis den ikke bygger ut 5-3-voks. Det kan den bygge ut oppe. Nå får vi pakke sammen. Nå har den stått åpen lenge nok.